Her var det farlig sprett. Fire, tre, to, en, kjør. Tre venstre, line 150. Krøn til kort tre venstre, der borte. Til fem høyre, 80. Åh, satan. Ja. Det går det. Ja. Kort tre høyre pluss på toppen. Tre. Ja, line 150. Fire venstre, 50. Tre høyre. 100, kort 3 venstre over krøn til 3 venstre, 3 høyre over krøn til 3 venstre 80 3 venstre krøn 50, 1 høyre opps, 1 høyre på etter her 80 4 venstre over spredt 50, feildosert 3 høyre feildosert 3 høyre her til 3 venstre over spredt 50, 3 venstre, I halvlang 3 høyre, line 200. Og så har du her for noe? 3, 2 høyre her. Ja, men den siste. 3 venstre. Nyper. 4 venstre minus, konsentrer deg, 150. Og feil note, 4. ja, 150. Kort 5 høyre til 6 venstre. 100. Krøn 80. Tre venstre ved pinner. Gjentar tre venstre ved pinner her nede. 80 og tre venstre. Ja. Til to venstre. To venstre på neste. Til fem venstre her. 100. Fem høyre over litt krøn. Til kort fem venstre. 80. Ja. Fem venstre. Line 200. Kommer der nede. Litt krøn, 80, hårnål høyre I bånd. Hårnål høyre der nede ved folka. Til lang, to venstre åpner. 50, tre høyre pluss. Tre høyre pluss, fullt krøn, 80. Lang tre høyre pluss nyper. Gjentar nyper. 100. Halvlang fire venstre pluss. 80. Krøn omgående en høyre minus veidele. 80. En høyre minus veidele her. Ja, jeg husker det. Ved pinna her. 50. Fem venstre. 450. Fire venstre pluss ved hus der oppe. 100. Fire venstre pluss. 100. Halvlang fem venstre. 80. Fire venstre minus. Ned 80. Trang, fire venstre ned 80 der. Og trang en høyre I veidelig bånd av den. 80 og trang en. Der nede. 250. Tre høyre pluss. Til tre venstre. 80. Kort fire høyre. Bumpy. 50. Trang, kryp, en venstre på neste, ja, der oppe. Åpner og nyper. Til en høyre. En høyre kommer på neste her. Ja. 100. Kort fem venstre, 80. Halvlang fire venstre, åpner over krøen, 80. 80. Ja, halvlang fire venstre, åpner over krøen, 80. Kort fire høyre, 80. Tre venstre, 100. Tre venstre her, 100. Slov på neste. Slov, to høyre, en venstre. To høyre og rett I en venstre.
100. Bom. 4 venstre, 80, 3 høyre I 3 venstre. 80 over mål. Og så har du 3 høyre I 3 venstre. Det ble gøy.